Har du ting som du trenger å rydde opp i hjemme? Gud ønsker at vi skal leve hellig og rent for han. Mange ganger så får vi inn ting i huset vårt som kanskje vi har fått i gave, kanskje det er noe du fikk i arv hos noen, eller du tok det inn for mange år siden, kanskje det er en bok, en DVD, et bilde, en ting, et eller annet, kanskje det er til og med noe du kan ha på deg, et smykke, eller armbånd, eller klær, eller et eller annet. Og du vet at det er ikke alt som er hellig og rent som er ute der, vet du. I dag skal vi snakke om dette her med å kvitte seg med ting som kan være litt sånn sentimentale ting. Og det er derfor du har det, men du vet egentlig at det her bør jeg kvitte meg med. Og det kan komme til hver og en av oss, fordi at vi får jo masse i gaver. Vi kan få ting i arv, vi kan få ting, eller vi kan ha ting som vi har hatt i mange år, som betyr masse for oss. Vi har gode minner med det. Det kom fra den personen, jeg var så glad i den personen, og nå er de lever ikke her lenger på jorda, og jeg vil ha det som et minne etter de. Men så vet du egentlig at den tingen der, det er ikke noe bra. Det er ikke en bra bok du fikk, eller et bra bilde du fikk, eller smykke, eller hva enn det skulle være. Det tilhører egentlig med rike. Det er symbolet på det som ikke skulle, eller som er fra fienden da, eller det innholdet er rett og slett demonisk, det er ikke bra ting som er i det, men siden det er sentimentale ting, og det er ting, det er noe som du har fått i arv, det er noe som du har, kanskje det er barna dine som har tegnet en tegning, og du føler du må ha det bildet opp på veggen, men egentlig så er det en demonisk tegning, egentlig så er det en tegning du merker at dette her er ikke en bra tegning, eller det kan være forskjellige ting. Men jeg tror at det er sånne type ting, situasjoner, kan komme til hver og en av oss. Jeg ble selv minnet på dette her igjen for noen uker siden, da jeg snakket med en venninne om dette her, og det er så viktig, for det kan komme til alle sammen. Så kan vi få noe i arv eller noe som vi blir knyttet til, men vi vet vi bør kvitte oss med det. Eller kanskje du rett og slett ikke vet det helt at dette her bør jeg kvitte meg med. For jeg hadde en sånn situasjon. Jeg fikk en bok i arv av min tante, som jeg var så inderlig glad i. Og hun døde da jeg var 15 år gammel. Og det var jo veldig stor sorg for meg. Og jeg fikk en bok av henne når hun levde, som betydde mye for meg. Og jeg trodde jo selvfølgelig at dette her var en bra bok. Det var en bok om himmelen, det var en bok om et menneske som hadde fått lov å se himmelen og helvete. Men jeg hadde jo ikke noe kunnskap om dette her på den tiden. Og jeg så jo bare det vitnesbyrdet og tenkte at det var spennende og det var bra, og jeg fikk den boka i arv av henne. Men når jeg ble litt mer åndelig våken, så visste jeg jo at det finnes en falsk himmel og en falsk helvete også. Og denne jenta her, sånn, hun hadde fått sett den falske himmelen og den falske helvete, og det var jo djevelen som hadde tatt henne med, og som forkledde seg som lysets engel og tatt henne med og vist henne dette her sånn. Og du vet at det hadde jo ikke Gud behag i, at den boka var i bokhylla mi. Mens jeg trodde jo at det her var, jeg trodde jo for det første at det var Gud, helt til jeg skjønte at ja, det kan jo kanskje ikke stemme det her, for hun sa jo veldig mye rart. Veldig mye rart, som ikke er bibelsk og ikke som står i Bibelen. Men så kan man bli forført og tenke at det er Gud bare fordi at noen har en så sterk opplevelse. Men det er viktig å forstå at det finnes en djevel som er ute for å forføre og blinde oss og vise oss falske ting for å forvirre oss. Og hvis ikke du kan skjelne, og hvis ikke du kan Guds ord, så kan du fort bli forført. Og på den tiden så kunne ikke jeg Bibelen godt nok, og jeg hadde ikke kunnskap om dette og kunne skjelne sånn. Men så fikk jeg jo det, og så talte Gud til meg en dag, og jeg hadde glemt at jeg hadde den i bokhylla mi, jeg hadde ikke tenkt på det. Men plutselig en dag så kom Gud til meg og sa at du har en bok i bokhylla di som jeg vil du skal brenne og fjerne. Og jeg bare, hva er det liksom? Og så viste han meg den boka der sånn. Og da ble jeg overrasket, og da så jeg jo at ja, den her er jo, den er jo ikke fra Gud. Jeg kan jo ikke ha det i bokhylla mi, det betyr jo at den kommer fra djevelen. Og Gud ville virkelig at jeg skulle brenne den boka der sånn. Og det kostet meg å gjøre det, fordi at det var følelse knyttet til den boka. Det var ikke bare en bok. Det var jo fra min elskede tante som jeg var så glad i. Og som betydde så mye for meg, og jeg hadde ikke så mye etter henne.
Så det var vanskelig for meg da å skulle kvitte noe, kvitte meg med den boka da, sånn. Men jeg måtte adlyde, og når jeg gjorde det, så ble det jo frihet både for meg og i huset mitt. Og Gud var så happy og pleased, fordi at nå hadde ikke jeg noe i bokhylla mi som kom fra djevelen. Og Gud vil også at du skal rydde i bokhylla di, rydde i filmskapet ditt, hvis du har noe arbeid, klær, bilder, et eller annet som du vet egentlig at dette her er ikke så greit, eller be Gud om å vise deg, er det noe jeg har som jeg er knyttet til, som faktisk jeg bare har fordi jeg er knyttet til det, men er ikke våken til å forstå at dette her faktisk er fra djevelen. Jeg hører mange som deler sånne historier. Jeg tror at dette er vanlig. Jeg tror det er veldig vanlig at man fort kan få ting som man kan bli knyttet til, men så er det ikke selve tingen i seg selv. Det er liksom følelsene og personene bak tingen. Men det er så viktig, dere, at vi er sterke, og på tross av det så hiver vi det, vi brenner det, vi fjerner oss med det, for vi skal leve hellig og rent for Gud. Og Gud har behag i at vi lever hellig og ikke har noe av djevelen i huset vårt, og ikke inviterer det inn. For hvis vi har det i bokhylla vår, hvis vi har det i huset, bildet på kroppen vår, hvis det er smykke eller armbånd, hva enn det skulle være, vet du hva? Du inviterer demoner inn i livet ditt og i huset ditt når du godtar det og har det inne hos deg. Du vet, djevelen er der så lenge du tolererer han. Han elsker når du tar inn hans greier inn i huset ditt og begynner å kle deg med det og begynner å dekorere huset ditt med det. Han fryder seg over det. Mens Gud gjør jo ikke det. Det er sorg for han, og for dette Gud ser jo hvordan det skader deg og hvordan det merker deg i åndeverden. Djevelen merker oss. Hvis ikke du er klar over det, så merker han oss. Hva enn du godtar og tolererer av han, han merker deg, og han legger forbannelser over livet ditt. Men Gud vil jo ikke det. Han vil jo ikke at vi skal ha det, fordi han ser jo at djevelen vil jo bare ødelegge og stjele og myrde og drepe fra oss. Gud vil at vi skal være fri. Gud vil at vi skal være lykkelige og fri, og ikke full av masse demoner og nedtrykkelse og depresjon og sykdom og hat og sinne og you name it. Han vil vi skal være fri og full av Gud og glede og begeistring og full av Gud. Så hvis vi godtar alle sånne ting bare fordi vi er bundet til det, ja, djevelen bryr seg ikke om det. Han vil merke deg, han vil fange deg i det. Men du må kvitte deg med det selv når det koster, uansett hva det skulle være. Kvitt deg med det. Det vil være verdt det, jeg lover det. Så det var mitt ord til deg i dag. Jeg bare oppfordrer hele mitt hjerte til å virkelig gå gjennom huset ditt. Spør Hellige Ånd, er det noe jeg har her? Er det noe jeg har i mitt hus som jeg klær med meg et eller annet bilder, et eller annet som jeg bare har fordi det er sentimentalt, men som ikke du har behag i? Vis meg det, Gud. Rens huset mitt. Så det var mitt ord. Ha det godt, da.